rundt et hjørne. Dit kan vi gå i lag. Bing planter et tre i dag. Pandu! Pandu! Vent på meg! Wow! Wow! Oi! Ah, oi, sann. Gravarar! Se på den der, da. Det den store gravar. Wow! Det en gravemaskin. Se på den lange hjula. Wow! Se, han flytter et tre. Han kan flytte alt. Hva gjør han med treet, Flå? Jeg er ikke sikker. Skal vi se på? Ned i hålet, ned i hålet, ned i hålet, ned i hålet. Yay! Flå! Ned. Wow! Yippie! Fyll opp hålet! Fyll opp hålet! Sånn. Nå kan de se dette ned. Julastren er best! Nei, gravemaskinen er bestere. Det ser ut som om begge to hjelper til med treet. Kom tilbake! Nei, her jula står! Et tre til, da! Jeg har lyst til å grave et hål, Flå. Jeg vil spå i sanden og plante et tre. Ja, plante et tre! Vel? Ja! Greit. Jep, det gjorde du. Vet du hva, Pando? Om du skubber litt av sanden din hit til meg, så kan jeg lage ei til. Greit! Pando, ikke sand i mitt hål! Men jeg er jo en julastar. Jeg skal skubbe sand. Er det klare til å plante treet? Ikke enda. Hålet mitt er ikke ferdig. Dungen min er ikke ferdig heller. Greit det. Fint for deg, Bingeling. Nå må vi finne et tre og plante det. Pando! Hålet mitt! Hva? Du fylte et hålet mitt, og jeg sa du ikke skulle det. Det var ikke med vilje. Nå kan jeg ikke med plante tre. Det var synd. Det var et stort, stort hål til treet. Ja, visst. Du er en flink gravmaskin. Jep. Og jeg spådde masse sand til treet. Jep. Du er julasteren. Men jeg måtte jo grave hålet først. Ja! Må grave det først. Vi lager et nytt et da. Ja! Så lurt. Et nytt et. Jeg er en gravmaskin. Jeg er en julastar. Ja, visst. Greit. Ferdig. Ja, visst. Nå trenger vi et treflopp. Hopp. Tulleflopp. Du er ikke et tre. Jeg kjenner meg som et tre. Og jeg må være planta. Pando, skubb på flopptreet. Hopp.
Mykje bedre. Nå må vi spå han. Skynd deg! Vi planta deg, Flå! Åh, jeg tror jeg er godt planta. Du kommer ikke til å dette, for vi grover stort, stort hår. Og vi skubber all sanden inn veldig tett. Ah, ja da. Gravemannen er tilbake! Jippi! Badegravemannen er tilbake! Kom da, Flå! Hei! Jeg og Panno leker gravarer. Jeg var en gravemaskin, og Panno var en hjullaster. Men Panda skubba sanden i hålet mitt før jeg var klar. Det var ikke snilt gjort. Så hjalp Panda meg å grave et stort hål. Og vi planta et flopptre, sånn som de ekte graverne. Når du gjør det alene, kan du bare grave et så stort hål. Men om du har en gravevenn, kan du grave enda større. Å grave hål, det er en bing-ting. Og å fylle deg opp at... Glittermagi. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing glittrer med Sulla i dag. Sulla, det er meg! Jeg er ikke Sulla. Jeg er fedronninga. Ser du? Sulla da! Fin stav, fedronning. Hallo! Det er glittertryllestaven min! Jeg skal forvandle deg til en frosk dusj! Og Bing, du er et tre! Swoosh! Hvorfor? Fordi jeg har en tryllestav, og den har glitter på seg. Ser du? Så du er et tre! Du bomma! Etter deg, Emma. Tusen takk, Flå! Jeg kan også glittertrylle! Swoosh, du er and! Jeg er ikke and, Bing. Du kan ikke trylle. Hvorfor ikke? Fordi armen din er ikke magisk som tryllestaven min er. Ikke sant? Nei. Det må glittre for at den skal kunne trylle. Spill musikk for fedronninga. Fedonster fersing. Jeg er fedronning. Og du er fekonge. Om jeg er fekongen, så må jeg få glittertryllestaven. Please. Please er jo et magisk ord. Du kan få ha venger. Kan de trylle? Nei, Tulleving. Det har ikke glitter. Venger kan flyge. Jeg kan glitterstaven. Nei. Please. Nei, han er min. Hei, hei. Hva er alt dette febråket? Sulla sa at jeg er fekongen, men hun leker ikke på tryllestaven. Det er min spesielleste stav, og jeg elsker han. Ja, visst. Denne tryllestaven, den hører nok til ei fedronning. Sulla, kanskje det er noe i den magiske feeska di til fekongen? Fedronninger må alltid bestemme. Nei. Åh, du kan få denne. Det er en fesko. Men han er ikke glittrende. Jeg må ha noe som glittrer, så jeg kan trylle. Hva med denne? Men det er den ekstra glittrende ballen min. Og jeg kan lage han. Jeg har ikke noe. Bing. Så, fedronninger kan lage sin egen magi. Stemmer det? Ja! Og kan fedronninger fortelle fekonger hvordan en lager sin egen magi? Ja! Du må finne noe som du liker veldig, veldig godt, og dekke det med glittermagi. Skal vi se. Er det noe du liker veldig, veldig godt da? Jeg liker steiner veldig, veldig godt. Da er du heldig, fekonge. Jeg har mange fine steiner her borte. Kom, så ser vi. Jeg er flink til å se. Greit. Skal vi se hva vi kan finne som passer til en fekonge. Hva med denne her, Bing? Nei, den er for klumpete. Niks.
Nei. Prosit! Åh, jeg liker denne veldig, veldig godt. Men han har ikke glittermagi på seg. Du må ha på glittermagien, Bing. Jeg kan vise deg. Her. Dette er glittermagien. Kan jeg gjøre det? Please, Sulla. Forsiktig, Bing. Dette er veldig, veldig magisk. Greit. Gni glitteret forsiktig på steinen. Se da. Jeg lager min egen glittermagi. Sitt. Nei! Nei. Glittermagien min er borte. Ikke noe magi i verden kan holde tilbake et nys når det er på vei. Unnskyld, Sulla. Jeg glemte å fange nyset mitt. Det var det mest spesielleste glitteret mitt. La opp. Glittermagien er helt borte. Borte? Hvor? Se, Flå. Steinen min har masse glittermagi på seg. Se, Sulla. Armen min har glittermagi også. Og det er min også. Siden du er glittrende, kan du trylle helt selv, Bing. Flop, jeg tryller deg om til en frosk. Svars! Så, vi er alle magiske. Fedronning. Og fekonge. Og du er fekonge. Det er glittermagi overalt. Ja, visst. Hei, jeg var hos Sulla. Jeg ville velge at steinen min skulle glittre, sånn at han kunne trylle sånn som staven til Sulla kunne. Men jeg er død, selv om det ikke var meningen. Og Sulla sitt magiske glitter ble nyst vekk. Og det gjorde oss triste. Men det gikk bra, for glitteret kom tilbake. Og det var overalt. Vi var ikke lei oss mer, for det var nok magi til alle sammen. Å lage glittermagi, det er en bing-ting. Nå er hele verden glittermagi. Svosj!